Ja, velkommen til Virtual. I forbindelse med det tegnet de tannhjulene, så lager jeg jo en funksjon som kan sveise sammen triangler. Så jeg skal se litt mer på akkurat det der, med å sveise sammen triangler. Det betyr jo egentlig at man slår sammen to punkter. Så hvis at vi nå bare lager en sirkel her, skal vi lage noen triangler på utsiden av sirkelen og sveise de på. For eksempel vi har noen triangler her på utsiden. Anita og Stine skal snart møtes til tvekamp. Anita andre kjempe, og får derfor velge hvilken gren de skal kjempe i. Så kan vi si at vi vil slå de sammen da, sånn at det blir en sammenhengende. Da kan man bruke, jeg har lagt inn en welding close vertices, altså slå sammen punkter som står veldig nært hverandre. Og nå kan man sette liksom en sånn maks distanse for eksempel hvis at vi har 0,5 som standard da. Det betyr at hvis det er 0,5 enheter da, så hvis det er mindre enn 0,5 da, så vil de være en kandidat for å bli slått sammen til et punkt. Så hvis du nå forandrer det til 10, så skulle jeg kanskje få slått sammen disse punktene, eller disse trianglene, sånn at det blir et stykke. Så hvis du nå går på welding close vertices, så bare sjekk all vertices. Så fant jeg 12 par av points som kan bli sveiset sammen. Og her står også oppgitt som minus 9 og maks 9. Og klikker jeg bare ja på det spørsmålet der. Og da ser vi at de ble sveiset sammen da. Kan etterpå gå på remove multiple instances of vertices with same position. Og da ryddet han opp og tok bort 24 punkter. For jeg la ut, jeg tegnet jo opp 12 triangler her på utsiden. Og på hvert av de trianglene så er det 2 punkter som kan bli tatt bort da. Så dermed så er det i et stykke det der nå. Og det er jo litt viktig når man skal lage tannhjul, at det er litt liksom på det til å bli et stykke da. Ja, vi kan jo tegne et tannhjul mens vi holder på her. Så eller vi kan jo først da også lage en tykkelse på det her. Slik långvis, så ble det mer reelt et objekt. Der. Og hvis vi nå går inn i zoomer inn så vi kommer på innsiden her, så ser vi at det er ikke noe skillevegger her.
Alt er gjort i et stykke her nå. Ja. Ok, det var det. Ja, vi kan tegne opp et tannhjul igjen. Så jeg bruker bare en sånn lager en sånn profil av tannhjul av en enkel tann da, som jeg kan bruke når jeg skal tegne tannhjulet. For eksempel den der. Kan vi si at vi vil lage et tannhjul med modul ja, jeg kan ta modul 10 for eksempel. Og si at vi vil ha 60 tenner på den. Eller vi kan ta modul 5 og med 60 tenner. For å finne hvor stort vi skal lage da, det kan jeg bare bruke bare multiplisere 5 ganger 60 300 diameter. Og sett bare ut lager et punkt. Make point 0,000 i senter der. Select det pointet. Og klikk tools B, også den sirkelen der. Og så, nå skal vi ha 60 tenner, så da deler vi inn i 60 og trykker enter. Og en diameter, en radius på 150 da. Og bare klikke. Sånn. Kan vi select den tanna der. Flytte den litt unna. Og da skal vi skalere den sånn at den grunnflata der på tanna får like store avstand som eller sånn postet til et segment der på sirkelen. Og for å få det til, så bare velger vi select vertex. Og select et punkt der, og et der. Og klikker tools B og distance, og count distance between two selected vertices. Da har vi 15,7 enheter. Da skriver vi bare 15,70079. Og da skal vi dividere på den avstanden på tanna. Select vertex, select det der, og hold ned i skift, og select det den, og går tilbake til tools B, distance og count distance. Da er vi 37,608 delt på 37,608. Trykk enter. Og der har vi den tallet vi skal skalere med. Bare kopier det. Og gå på tools her, og så scale. Og så bare lim inn. Select det som står på X, og så bare lim inn. Og samme på Y. På Z behøver vi ikke å skalere. Den kan bare være 1 da. Og vi må huke for seleksjon. Vi skal ikke skalere alt, vi skal bare skalere den tanna da. Og center of mass, det er greit. Det kan vi... Og bare klikk scale. Der har vi fått skalert den, så den passer til et segment på sirkelen. Og da... Men som vi ser, så må vi rotere den sirkelen litt. Vi må ha en vannrett flate der på toppen. Eller vi kan rotere tanna også, det kan vi også gjøre.
Ja, hvor mye skal vi rotere den tanna da, for å få den til å stå i samme vinkel som et segment, som den tangenten på den segmentet på sirkelen der. Men hvis vi deler 360 på 60, da har vi 60 tenner vi har, så vi da får vi vinkelen på hver segment. Og hvis vi tar halvparten av det, 3, eller blir det 6 da, kanskje. Prøv å rotere den med 6 grader og se. 6 grader, og rotere rundt sett. Senter opp masse greit. Ja, det ser faktisk ut som at det blir riktig. Nå står den litt 6 grader. Ja, da kan vi bare flytte den dit da. Da må vi regne ut vi må jo ha den nøyakt eller noe, i og med den sveisingen av punktene gjør jo det at vi behøver jo egentlig ikke å så nøyaktig nå. Vi kan jo faktisk bare flytte den på, så at det står sånn noenlunde. Vi kan faktisk gjøre det. Vi kan rett og slett bruke move og så face, og så bare flytte den sånn. Vi kan unnselekte hvert i sånn punktene. Det er lettere å se. Kan vi bare flytte den sånn at den står sånn noenlunde, sånn i riktig posisjon. For i og med den sveisingen av punktene, så kan vi bruke den funksjonen til å få de slått sammen. Eller skal vi bruke en matematikk for å flytte den? Ja, jeg tror vi bruker matematikk. Det er litt artig å gjøre det på den måten. For å finne ut hvor mye vi skal flytte den da. Med matematikk så selekter vi da bare et punkt der, lengst til venstre på tanna, der nede, nederst. Og så hold nede skift, og klikker jeg på det punktet vi skal flytte tanna til på sirkelen. Der. Og så går på den vertex-knappen der, og så bruk direksjon. Og så nå har vi valgt selekta 2 punkter, så nå kan vi kalkulere vektoren med å bruke en set-vektor. Knappen der. Og da får vi kalkulert vektoren. Altså vektor, det blir altså den retningen her. En retningsvektor til det ifra den tanna, nedre delen av tanna der, til den segmentet på sirkelen. Så minus 0,99 på x og 0,01 på y. Vi ser at verdien for vektoren på y er nesten 0 på grunn av at de står tanna står omtrent i riktig høyde. Men ok, da kan vi bare klikke på det move, og så bare select og kontroll og C. Så har vi kopiert den på X, og bare lim den inn på X der. Og det samme på Y. Copy, paste, kontroll B. Og 0 og B, og flytte 0 på Z da.
Og vi skal move along normal. Move along vektor skulle det stått da. Ok. Men vi må også vite hvor langt vi skal flytte den. Nå har vi vektoren vi skal flytte langs, men vi må vite distansen vi skal flytte. Og da bruker vi på toolspeed, også distans, og kalkulere distansen mellom de punktene vi har valgt der. 158,1336. Og skriv det inn her. 158,1386 var det. Nei, 1336. 158, 1336. Ja. Ok, da kan vi bare flytte. Klikk move. Sånn, der kom den. Så nå står den temmelig nøyaktig på riktig plass. Men likevel så kan vi bruke den sveisefunksjonen for å få tatt bort. Vi bruker den sveisefunksjonen ikke for å få tennene på riktig posisjon, men vi bruker den for å ta bort de punktene, sånn at det blir bare ett punkt som holder mellom hver tann der nede. Men først så må vi da kopiere den tanna der rundt sirkelen. Så der går vi bare på rotate der, og så rotere rundt set, og rotere rundt point. Origin point 0000. Uka for kopi, og så, ja, 6 grader skal vi flytte. I og med det at vi skal ha 60 tenner. Så det er bare å klikke rotate. Så, nå får vi kopiert de tanna rundt. Ja. Men vi kan jo lage det sånn at vi har et hål i det her i senter, for det må jo være et hål for akslingen. Så tar vi bare da, og så selekter et senter. Og lager en ny sirkel. Vi kan lage den på for eksempel 80. Eller radius 30. Ja, ok. Ja. Så bare gå på en grupp, og dobbeltklikk på den sirkle 2 der, og accumulate select, og så dobbeltklikk på den sirkle 1. Så får vi selekte begge de sirklene der, og så bare retriangulere de. Retriangulate selected place, XY-plane front, sånn. Og da kan vi bare select multiple place, og så bare dra et rektangel rundt senter der. Så får vi selekte alle de, og delete de placene. Sånn. Og da kan vi først rydde opp i vertisene her. Remove multiple distance og vertice with same position. Da fikk vi tatt bort 1010 punkter. Det blir på grunn av at når man driver og kopierer rundt tennene rundt tannhjulet der,
Så blir jeg lagt ut noe dobbelt så mye punkter som det skulle ha vært. For enkelhets skyld da, i det programmet. Jeg gjorde det litt enkelt med den programmeringsfunksjonen. Men de punktene kan man gjøre litt oppe, så da er vi 660 punkter med 600 face. Og da kan vi bruke den der welding close vertices, set max distance. Og her kan vi prøve 0,5 for eksempel. I og med det at det er ganske smått det her vi jobber med. Shake all vertices. Found no points. Da kan vi gjøre litt til. Ok, da står punktene så nært at men jeg ser jo her når jeg zoomer inn at her er jo faktisk det virker sånn at de står litt på skrå faktisk der til den i forhold. Så kanskje kommer til at det er rotert med 6 grader, men kanskje det skulle bare vært rotert med 3 grader da, for å få til. Ja. Men det spiller ingen rolle, for nå kan vi bruke denne welding-funksjonen, sveisefunksjonen for oss å dra de sammen. Men vi må antageligvis gå litt mer da. 0,5 blir for lite. Vi må kanskje gå opp til 1. Bruk 1 som maksdistans. Og så prøver vi igjen. Welding close vertices. Ja, nå fant jeg 60 par med points. Der kan vi være litt together. Ja. Det skulle stemme. Og der ble de klappet de sammen. Ja. Ok, da ble det bra, det der. Da står de nøyaktig sånn som de skal være. Ja. Ok, ja. Og hvis det nå er ja, så jeg kunne ta bort 60 vertices. Så at nå har jeg 600 punkter utsatt og 600 face utsatt. Ok. Nei, men det skulle sikkert stemme. Og da kan jeg selekte all face, og så lage en tickets på det. For eksempel 100. Eller 50 holder det kanskje. Sånn, ja. Ok. Ikke velg noe som kommer og går. Velg 3 gigabyte data, 99 kroner per måned i 2 måneder. Det er fri fart ut året. Toppmål, lave priser og full telenordel. Og hvis nå presser jeg ved på tastaturet, så kan vi zoome inn og så sjekke de her punktene. Når vi ser det, de går virkelig sammen i et punkt her. Det er i bunnen på tannet. Sånn. Så det skulle sikkert bli et brukbart resultat hvis man printer ut med 3D-printer her. Må da først sjekke at all face har en normal som peker utover da. Men det kan man også teste og finne ut av. Ok. Ja, nei, det var vel det. Ok, thank you for watching.